Da skal vi vise litt ulike måter å koke eller dampe grønnsaker på. Vi skal gå gjennom tre varianter. Det vi begynner med, det er bressere. Bressert, det er jo faguttrykket for å koke under lokk i ovn. Dette her brukes både på grønnsaker og på kjøtt primært, men vi kan også bruke det på fisk og andre typer fugl, slike ting som det. Men grønnsaker nå, det vi gjør, vi sørger for å ha en god varm panne med olje. I dette tilfellet her så har vi brukt litt rotgrønnsaker. Da har vi brukt gulrot, sellerirot og løk. Sørger for at pannen er varm, og så svir vi av grønnsakene kjapt i den varme olja. Dette gjør vi kun for at det skal få en kjapp, liten brunfarge. Det skal ikke stekes ferdig i panna, det er ikke meningen her i det hele tatt. Da tar vi først rotgrønnsakene, for de krever litt lengre tid enn det løken gjør. Sånn. Det er bare snakk om et lite halvminutt, og så har vi over løken. Freser vi dette her sammen med rotgrønnsakene i kort tid. Nå ser vi at noen av grønnsakene har begynt å få litt farge. Da anser vi de som ferdig i stekepanna. Da tilsetter vi litt kraft. Her kan man bruke sånn kraft man ønsker, litt avhengig av hva man skal bruke det til. Vi har her valgt å bruke kyllingkraft. Kjapt oppkok. Og så tilsetter vi litt bladpersille. Her kan man bruke andre urter også. Timian, estragon, litt hvitløk kan man bruke. Så har vi på litt salt og pepper. Og så skal vi gjøre de ferdig i ovnen. Det som også er litt av clouet her, at nå reduserte vi litt av kraften, så da tilsetter vi litt mer, slik at grønnsakene akkurat er dekt. Sånn, da var de ferdige. Da skal jeg ta på et lokk, og så setter vi det i ovnen, så ser vi det ferdige resultatet etterpå. Da er våre bresserte rotgrønnsaker ferdige. Nå har de stått i panna her, i ovnen, under lokk, i cirka et kvarter. Nå tok jeg av lokket, så har vi nydelige rotgrønnsaker, som er 100% ferdig tilberedt. Og her har vi gjerne med denne jusen som er tilberedt sammen med det, for der ligger alle de gode smakene. Så skal vi over på neste post, som er dampet. Dampe vil jo si å koke, men grønnsakene er ikke dekt av vann. For det er jo dampen fra vannet vi skal bruke på å ferdigstille grønnsakene. Her kan man bruke ulike typer grønnsaker. Alt går egentlig an. Det vi skal vise nå på vanlig dampet, det er kål. Det er spisskål. Når det kommer til blansjering, som vi gikk gjennom i stad, så gjør vi normalt sett dette her på alle grønnsaker. Men det kan finnes unntak. Kål for eksempel krever veldig lite varmebehandling, så den er ikke nødvendig å blansjere på forhånd, for den automatisk går veldig fort. Så når vannet koker, har vi i salt og pepper. Det kan man selvfølgelig også ha på forhånd, men salt og pepper i vannet, det er viktig. Nå er det kun litt vann i bunnen av kjelen. Så er det i med kålen. Og så legger vi på et lokk, og i fravær av lokk på våre kjeler så bruker vi en tallerken. Det går helt fint. Nå skal det stå og kose seg her i et lite minutt, og så er kålen ferdig dampet. Nå ser vi, nå er kålen allerede ferdig dampet. Kun litt vann i bunnen av kjelen. Det som er viktig når man damper, eller koking av grønnsaker generelt, det er jo det at man ønsker jo gjerne at det fortsatt er bittelitt tyggemotstand, at det ikke skal kokes i hjel. Det er både for å bevare smak, farge
og næringsstoffer. Den andre måten vi kan dampe på, det det vi kaller å smøredampe. Det jo fremgangsmåten helt lik som dampet. Forskjellen her at her skal vi ha mye smør. Det skal smake smør, så da bruker vi nesten like mye smør som det vi har vann. Og skal man lage flere dampede grønnsaker i en meny eller en rett, og noe skal være smørdampet og noe skal være vanlig dampet, så det en fordel å dampe det som skal dampes uten smør først, så kan man bruke det samme vannet til å dampe de andre tingene. I dette tilfellet så har vi brokkoli, som vi har kuttet ned i fine små buketter, og som vi har blansjert på forhånd, for den krever litt lengre tid enn korn. Så da har vi bare den i. Og så på med lokk. Og da den samme effekten som skjer, at det jo dampen fra smøret og vannet som ferdigstiller grønnsakene, og ikke vannet i seg selv. Og her varierer det litt hvor lang tid det tar i forhold til hvor lenge du har blansjert grønnsakene dine. Har du blansjert det slik at de nesten helt ferdige, så hadde de vært ferdige allerede nå. Men for at vi skal få maks utnyttelse av smøret og smaken i smøret, liker jeg personlig at det ikke alt for mye blansjert, slik at smøret får satt sitt preg på grønnsakene som smørdampes. Nå hører man lyden av panna, at nesten all væsken er fordampet. Det akkurat det vi vil oppnå med damper, for vi skal ikke ha mye væske. Sånn, da var det smørdampet brokkoli og dampet kål.